kjære landsmenn. I forgrunnen kommer livsmiljø og trivsel. Mennesker studerer bekymret befolkningseksplosjon på den ene siden, sløsing med forgjengelige ressurser på den andre. Det modnes en bevissthet om at det er menneskets rett og plikt å forvalte alle ressurser slik at utviklingens perspektiver ikke peker mot den store katastrofe, men mot et tryggere og rikere liv for framtidige generasjoner. Nye generasjoner stilles over for nye oppgaver. Jordens ressurser skal bringes under en sikker forvaltning. Forurensningene skal stoppes ved deres kilder. Fra vår tids teknologi skal en skape en såkalt økologisk balanse som gir menneskene levemuligheter i all framtid. Støy, forurensing og andre miljøødeleggelser rammer i første rekke de svakeste i samfunnet. Det er dem som blir igjen i de mindre trivelige delene av byen. Det er dem som har minst mulighet til å ta i bruk fritidstilbud. Arbeiderpartiet vil drive en sosialistisk miljøvernpolitikk med vekt på likestilling for alle grupper i samfunnet, og vilje til å ta sterk samfunnsmessig styring. Ja, kjære alle sammen, slik åpnet altså miljødelen til Arbeiderpartiet sitt partiprogram da Trygve Bratteli var statsminister i Norge på 70-tallet. Og erkjennelsen til at ødeleggelse til natur og miljø rammer vanlige folk, og måtte løses med sterk samfunnsmessig styring. Den vokste fram i vår bevegelse på den tida. Og med Bratteli som statsminister så tok Arbeiderpartiet ledertrøya i miljøpolitikken. Samtidig så klarte oss å gjøre det med å kombinere det med å skape arbeidsplasser, sørge for rettferdig fordeling for alle grupper i samfunnet. Trygve Bratteli, han var statsministeren som åpnet det første norske oljefeltet, Ekofisk, i 1970. Og som gikk i bresjen for at fellesskapet skulle ha kontroll over den enorme formua på havbotten. Og det har gitt Norge veldig store inntekter, det har gitt folk arbeidsplasser, og det har utviklet teknologi som nå skal brukes for å ta oss over i lavutslippssamfunnet. Og da Trygve Bratteli var statsminister, så opprettet han altså et eget miljøverndepartement og utnevnte Norges første, ja, verdens første miljøvernminister. Det var Olav Jervoll i 1972. Men kanskje enda viktigere, 2 år senere så spurte Trygve Bratteli Gro Harlem Brundtland om hun ville ta den posten. Og det var starten på 5 år som miljøvernminister for Gro. Og oss kjenner og har lest mye om den tida, om Gro sin jobb på miljø og klima. Og hun ble altså verdens miljøvernminister på 80-tallet. Hun ledet FNs verdenskommisjon for miljø og utvikling. Og Gro sa noe klokt som oss fortsatt bruker som en
leveregel, eller kanskje skal kalle det handlingsregel, og det altså å tenke globalt og handle lokalt. Det førende for Arbeiderpartiet sin klima- og miljøpolitikk nå 30 år etter, når vi skal over I et lavutslippssamfunn. Og derfor er vi klare på at betydelige utslippskutt, det må også skje her til lands. I høst så lanserte vi en del offensive tiltak I forbindelse med vårt alternative budsjett. Vi foreslo I vårt budsjett å innføre et CO2-fond for næringstransport. Vi vil innføre ordning med grønne lån I kommunalbanken og en industrimilliard for å skape flere grønne jobber. Og vi har også som første parti logget et eget klimabudsjett, som en del til vårt alternative statsbudsjett. Det følges nå opp til mange Arbeiderparti-styrte kommuner som har logget sine egne klimabudsjett I forbindelse med budsjettarbeidet I sin kommune. Våre folk ønsker å gjennomføre offensive klimatiltak I sine lokalsamfunn. Men selv om vi offensive I klimapolitikken, så det også avgjørende for Arbeiderpartiet at omstilling må være rettferdig. Den må holde folk I jobb. Det ikke dem med dårligst råd, eller dem som bor I de mindre sentrale deler av landet, som skal ta de største byrden ved omstilling. Overgangen til fornybarsamfunnet skal ikke skyve folk ut til arbeidslivet. Tvert imot, den skal bidra til å skape nye jobber. Og vi skal ikke gå til angrep på hvordan vanlige folk lever livet sitt rundt omkring I landet. Vi skal være med og skape endring ved at folk motivert til å bli med på den endringen. Og det der jeg mener at oss har et veldig godt utgangspunkt I Arbeiderpartiet. Oss har vært førende på å bygge opp velferdsstaten, som alle glad I og som oss har lyst til å bevåre. Oss har prioritert arbeid til alle, det har vært vår viktigste jobb. Og oss har en veldig stolt miljøhistorie at denne til Trygve Bratteli sine dogge. Oss har fagbevegelse og AUF, som begge en del til vår bevegelse og viktige drivkrefter I det arbeidet. Så jeg overbevist om at oss I fellesskap skal finne de beste løsningene også for fremtiden. Og jeg vet at oss har tillit til mange som har lyst til å være med på den jobben. Nå skal oss bruke den til å utforme ny politikk, og oss godt I gang med Jonas I spissen som leder I vår programkomité. Oss skal utvikle en politikk som gir faktiske utslippskutt, som bidrar til rettferdighet og flere nye arbeidsplasser. Og da det veldig gledelig å se at det så mange som interessert og engasjert, og ikke minst har kunnskap om det temaet. Så hjertelig velkommen til dere alle sammen her I dag. Det veldig hyggelig å se at det sitter folk I tropper overalt, at det mange her. Og så har vi invitert noen av våre aller flinkeste til å være med og belyse temaet med ulike problemstillinger, ulike innfallsvinkler, og forhåpentligvis også en del gode svar til alle oss som skal høre på her I dag. Så hjertelig velkommen alle sammen til et nytt politisk tiår og en spennende dag. Hjertelig velkommen til Bratteli-seminaret. Hjertelig velkommen til dere som her og til dere som ser på og følger Arbeiderpartiets stream. Det et sikkert tegn på at det et nytt år at vi blir invitert til seminarer, derav også Bratteli-seminaret. Og det jo et godt tegn at vi ved inngangen til 2020 ser at en fellesnevner for veldig mange av de seminarene at klimapolitikken på dagsorden. Og det I Trygve Brattelis ånd at det klima vi skal snakke om her I dag. Litt sånn praktikaliteter aller først, så exit signs marked, og det både til høyre og til venstre, sånn at det sagt, og så vet dere alle hva dere skal gjøre, om det skulle være behov for det, og det håper vi at det ikke blir. Det en pause I programmet som må brukes godt. Den på et kvarter. Og hvis dere ser rundt dere, så det fulltegnet seminar over 200 deltakere og et ambisiøst program på minuttet. Så I pausen må også spørsmålene og samtalen tas, fordi det ikke rom for at alle får slippe til ordet med spørsmål underveis I programmet. Men så nå også dette seminaret starten på en samtale. Så still spørsmål og snakk med hverandre I pausen, og fortsett samtalen når arrangementet
over. Vi har stilt som forutsetning både I invitasjon og overskrift for seminaret I dag at klimapolitikken må være rettferdig. At klimaløsningene må gjøre forskjellene mellom folk mindre og ikke større, og sikre folks trygghet for arbeid og økonomi. Med en visjon om at det klimavennlige samfunnet skal være et samfunn der alle med, og et bedre samfunn for alle. Så hvordan kan vi kutte klimagassutslipp på en måte som sikrer folk jobb og trygghet for fremtiden? Og et viktig spørsmål da, som vi skal starte med I dag, hvordan skal vi få folk med på den klimaomstillingen vi må gjennom? Marianne Aasen fra Cicero Senter for klimaforskning som står I programmet har blitt forhindret fra å stille på grunn av sykdom, men vi har fått en veldig god erstatter. I Anne Therese Gullberg, som da også har bakgrunn fra Cicero som seniorforsker, og så har hun vært politisk rådgiver I Arbeiderpartiets stortingsgruppe, blant annet på feltet energi og miljø. Før hun de senere par årene har jobbet med rådgivning I byrå, og nå I Kruse Larsen som deres bærekraftsekspert. Så takk, Anne-Therese, for at du på veldig kort varsel kunne stille for å gyve løs på kanskje den største oppgaven av dem alle, med å gi svaret I løpet av en sånn, de neste 10 minuttene, på hvordan vi skal få med folk på den politikken og virkemidlene som må til på veien til lavutslippssamfunnet. Vær så god. Tusen takk for det. Jeg fikk fra I går ettermiddag da, til å løse en av både Norge og verdens største utfordringer. Jeg vil si at klimapolitikken over hele verden har lenge vært kjennetegnet av at politikerne har trodd at vi har god tid. Her hjemme så har klimaforlik og budsjettavtaler blitt løst gjennom å gi penger til regnskog, jernbane, forskning. Det viktige tiltak, men det så langt ifra nok. Og så langt ifra tidsnok. Nå det bare 10 år igjen til 2030. Da skal vi ha kuttet I alle fall 45% av utslippene her hjemme I Norge. Og da snakker vi ikke lenger bare om jernbane, men vi snakker om bompenger. Vi snakker om kjøtt, flyturer til New York, vindkraft og om forbruket vårt. Og det betyr at det for mange begynner å bli ubehagelig nært. Vi ser det over hele Europa. Klimastreikende ungdommer ser at klimaendringene kommer ubehagelig nært. Mens de gule vestene I Frankrike, de ser at klimatiltakene kommer ubehagelig nært. Og begge grupper spør om hvem som skal betale regningen. Det kommende generasjoner, eller dagens? Vanlige folk, eller de velstående? Folk I bygd, eller by? Begge grupper kjemper på hver sin måte for rettferdig fordeling. Og begge grupper minner oss om at folket må med. Frankrike lærer oss dessuten at kombinasjonen av kutt I formuesskatt til de rikeste og økt karbonavgift til alle, det ikke oppskriften på et folkelig oppslutning om et grønt skifte. Det vi ser, det at klimapolitikken I ferd med å bli politisert. Vi ser om jeg får fram Alexandria Ocasio-Cortez her. Jeg har sagt at når figuren og grafene kommer, så trenger jeg forbindelse her, men ellers så kan jeg godt fortsette litt uten. Vi ser at klimapolitikken begynner å bli politisert. Den settes høyere på dagsorden. Partiene konkurrerer om den beste politikken. I dag har, eller for et år tilbake nå, så har Alexandria Ocasio-Cortez, hun har lagt fram forslag til en Green New Deal. Det samme ser vi I EU, som I desember la frem forslag til en European Green Deal.
Vi ser at vi trenger politisering. Men det vi ikke trenger polarisering. Et økende gap mellom folk med ulik ideologi eller verdiorientering. For det gjør det mye mer krevende å løse klimakrisen. Derfor så må vi forhindre økt polarisering. Det må vi gjøre ved å dempe retorikken. Men også ved å anerkjenne at vi står faktisk overfor reelle interessekonflikter. Når vi fremover skal velge klimatiltak, så fordeler vi faktisk fordeler og ulemper mellom folk. Og det denne utfordringen Alexandria Ocasio-Cortez har forsøkt å løse gjennom forslaget til Green New Deal, hvor hun kobler klimapolitikken og fordelingspolitikken. Vi må finne klimapolitikk som kan tette gapet mellom vanlige folk og de velstående. Vi må finne klimapolitikk som kan tette gapet mellom bygd og by. Men også i Norge så ser vi jo at det et veldig utfordrende landskap når vi skal utforme en rettferdig klimapolitikk. Vi kjenner alle fra tidligere til splittelsen mellom vekst og vern velgerne. Men nå ser vi også en splittelse innad mellom miljøvelgerne. Bernt Årdal og jeg har sett på valgundersøkelsene fra 2009 og fremover og finner at halvparten av norske velgere dypt bekymret for klimaendringene. Men denne halvparten delt i to. Så 36% av alle velgerne, de opptatt av både naturvern / miljø og klima. Mens 14% av velgerne, de egentlig bare opptatt av klima. Det velgerne vi har kalt climate only velgerne. Utfordringen selvfølgelig at denne splittelsen blant miljøvelgerne kan få stor betydning når politikerne skal utforme framtidens klimapolitikk. Det blir krevende å samle støtte, fordi velgerne kan ikke samles om de samme løsningene. Climate only velgerne ser vi at har større aksept for en del klimatiltak som kan gå på bekostning av naturvern. Samtidig så de mindre åpne for å satse på tiltak som i gåsetegn dette spørsmålet medfører betydelig lavere levestandard for alle, inkludert en selv. En interessant hypotese vi ikke fikk sett på, men som må prøves ut i videre forskning, rett og slett om velgernes aksept for mer restriktiv klimapolitikk og velgernes aksept for dyrere klimapolitikk varierer mellom ikke bare de ulike miljøgruppene her, men også mellom partiene. Ettersom jeg stepper inn for en CICERO-forsker her i dag, så gjorde jeg i går kveld et litt sånn crash course i CICEROs ACT-prosjekt. Det et forskningsprosjekt som ble startet opp, eller de første undersøkelsene ble gjort i 2018. Det skal gå årlig. Godt forskningsbasert prosjekt som studerer velgernes holdning til ikke bare klima, men også til klimapolitiske virkemidler. Det viktige her selvfølgelig at klimapolitiske virkemidler, de må både være politisk gjennomførbare, men de må også være gjennomført for å faktisk være effektive, for å faktisk virke. Og da må folket være med. Så nå jeg glad for at denne virker. Her da resultatene når du spør folket om hva de sier om å øke prisen på fossile energikilder som olje, diesel og bensin. Ikke overraskende så jo aksepten lavest blant Fremskrittspartiets velgere. Men i dag så tenkte jeg at vi skulle se spesielt på Arbeiderpartiet, hvor cirka 20% sier at det stemmer ganske godt, at man kan øke prisen, mens en veldig stor andel sier faktisk nei. Men det vi også skal legge merke til her den store gruppen som sier verken eller vet ikke. Det veldig mange mennesker som ikke egentlig vet eller har tatt stilling til hva de mener om å øke prisene. Det samme ser vi her når vi ser på spørsmålet om kjøttpriser, også dette 2018-data fra aktundersøkelsen.
Du ser mye av det samme mønstret. Når du ser på Arbeiderpartiet, så det litt flere som villige til å gjøre det, litt færre som sier nei, og en stor gruppe vet ikke. 38% sier at de ikke ønsker å øke kjøttprisene, men 37% sier faktisk vet ikke. Det dataene også viser jo, det sikkert mange av oss allerede har fått med oss, at viljen blant de unge mye større til å gjøre disse endringene enn folk fra 45 og oppover. Så skal jeg si litt om Tesla-avgift og karbonavgift til begjær. For vi ser jo at skepsisen til økte priser til avgifter foreløpig ganske høy blant velgerne. Men det folk virkelig misliker, det klimapolitikk de opplever at først og fremst kommer de rikeste til gode. Og da Tesla-avgiften et godt eksempel. Momsfritak på dyre elbiler også jo egentlig et veldig godt klimatiltak. Det får utslippene ned. Men momsfritaket oppleves som dypt urettferdig. Så da jo egentlig spørsmålet hva vi skal gjøre. Marius Holm kommer her og skal snakke om karbonavgift i fordeling litt etterpå. I november så lanserte Zero karbonavgift i fordeling som en avgift alle vil elske. Jeg tenker jo at det Arbeiderpartiet må vurdere om dette vil bli en avgift folk vil elske, eller om det vil bli en avgift folk vil elske og hate. Som navnet gir inntrykk av, så skal jo karbonavgiften betales tilbake til folket i like deler. Problemet, og det betyr at de som forbruker lite, de vil gå i pluss. De som forbruker lite karbon, de vil komme godt ut av det. De som forbruker mye, vil komme dårlig ut av det. Problemet selvfølgelig at karbonavgift i fordeling ikke betyr karbonavgift til rettferdig fordeling. Fordi folks mulighet til å bruke karbon og lite karbon rett og slett ikke rettferdig fordelt. Flat tilbakebetaling ligger i utgangspunktet i denne modellen. Alle i Norge, Zero AUF, anerkjenner at det blir ikke rettferdig nok, så de har foreslått modifiserte modeller hvor man skal ta hensyn til rettferdighet. Men jeg tror at om ikke fordelingen av disse klimasjekkene til det norske folk blir rettferdig nok, så det god grunn til å tro at dette kommer til å bli en avgift som folk kommer til å elske og hate. Så for å se hva folk villige til å gjøre. Folk villige til å redusere matkasting. De også i en viss grad villige til å redusere antall måltider med rødt kjøtt. Redusere noe på bilbruken, bensin- og dieselbilene, og i noe mindre grad redusere antall flyreiser. Her selvfølgelig dilemma at mange av de som villige til å redusere forbruket sitt, det mange av de menneskene som bruker ganske lite fra før. Så i CICERO-rapporten så bemerkes det at dette nok kanskje mer positive tall enn det ellers ville vært hvis du bare hadde spurt de folka som faktisk kjører eller bruker mye fly. Så hvordan får man da folket med på klimaomstilling? Det ligger noen positive resultater også i aktundersøkelsen. Folk føler ansvar. I 2019 så sa 45% at de har ansvar for å støtte politikk som reduserer klimagassutslippene. Og den prosenten går opp. Folk vil delta. Folk vil gjerne gjøre noe for å kutte i klimagassutslippene, men det ikke helt klart hvordan. Og så finner CICERO i aktundersøkelsen, de viser til at folk i bunn og grunn sosiale dyr. Så de forteller at hva omgangskretsen mener vi skal gjøre, kan ha betydning for hva den enkelte gjør. Så når vi ser at folk endrer holdninger, og de unge da spesielt, da det faktisk håp. Ikke minst fordi så mange mennesker som vi ser på grafen her avventende. De har enda ikke tatt stilling. De venter på at noen skal ta ledelse.
Og da til slutt, det rom for lederskap. Forskningsrapporten sier faktisk, skriver at det i tallene peker i retning av at det finnes et stort rom for lederskap på alle nivå. Og det her håpet ligger. Så det viktig at hvis en omstilling skal være politisk gjennomførbar, så må vi anerkjenne at for mange av de lavest lønnede i samfunnet vårt, så taket for flere, så på en måte taket nådd. Det helt vesentlig at det ikke de som blir sittende igjen med regningen, mens de rikeste sitter igjen med enda mer av kaka. Det må være utgangspunktet for en rettferdig omstilling. Og så helt til slutt så det viktig å ta med seg at klimaendringene rammer urettferdig. Her illustrert ved en pike på Tuvalu som i ferd med å synke under havet. Skal vi gi folk i Afrika sør for Sahara og folket på Stillehavsøyene et snev av rettferdighet, så må vi huske at rettferdig klimapolitikk ikke minst klimapolitikk nok. Og klimapolitikk tidsnok. Takk for meg. Tusen takk, Anne Therese. Dagens gave en kopp om Bratteli-seminaret. Så da kan du ta med den tilbake på jobb senere dag og tenke på dagens ord. Neste kvinne vi skal ønske velkommen opp på scenen Herdis Rossland Eide, som tillitsvalgt i Industri Energi i Core Services, som driver med forpleining på plattform offshore. Og Herdis var også med på å bygge opp klubben til Core, da de fikk sin første offshore-kontrakt. Og når vi snakker om omstilling, så det jo noen som omstiller og noen som omstilles. Og du skal snakke for oss i dag under overskriften «Det min arbeidsplass som rammes». Ordet ditt. Takk skal du ha. Vi ser at jeg bare... Ja, alle hører meg. Ja. Jeg heter Herdis Rossland Eide, og jeg som sagt tillitsvalgt i Industri Energi, og tusen takk for invitasjonen. Jeg har fått i oppdrag... Altså, overskriften jo «Det min arbeidsplass som rammes». Samtidig så ble det litt beskrevet som at jeg skal gi en ærlig beskrivelse av vår hverdag, våre bekymringer, og så skal jeg fortelle hvordan AP kan svare på dette. Jeg prøver meg frem på noen av tingene i hvert fall. Det første jeg kan i hvert fall svare, det at vi trenger å bli hørt og forstått, og vi trenger også å høre og forstå. Det betyr at vi må snakke sammen. Derfor, igjen, tusen takk for at jeg får lov å komme her i dag. Jeg og medlemmene som jeg representerer, vi jobber med forpleining i Nordsjøen. Det betyr at vi blant annet vasker klær og kontorer og lager mat til arbeiderne på plattformene i Nordsjøen. En helt vanlig dag på jobben 12 timer med arbeid og glede og tariffbestemte pauser. I disse pausene snakker vi med de andre ombord. Og det malere, drillere, assistant driller, røffnekk, operatør, klatrer, dykker, isolatør, mekanikere og elektrikere, som alle våre kolleger og våre medlemmer. Og vi snakker alle sammen i lunsjen og på røykerommet. Vi har vært gjennom veldig mye de siste årene, og vi har funnet veldig mye samhold i det. Vi har snakket sammen, vi har bekymret oss sammen, og vi har grått på hverandres skuldre i oljekrisen. Vi gråt ikke fordi at Equinor skulle spare penger eller fordi oljeprisen falt, men vi gråt på grunn av konsekvensene dette hadde for hver enkelt av oss. For vi mistet kolleger, og fordi mange av oss mistet jobben. Selv jeg tillitsvalgt, og jeg var også tillitsvalgt i de årene, og det var min skulder som ble grått på i hundrevis av 15 ensamtaler. Det var vi som tillitsvalgte som fikk høre hele historien til hvert enkelt menneske. I september i 2014 så var jeg på jobb sammen med Nina og Jørn og Marita. Vi koste oss på jobb, vi lo og hadde det gøy mens vi vasket og polerte gulv. Vi lagde nattlunch og daglunch til sultne arbeidsfolk som frøs ute i stillaset. Vi vasket og brettet klær og redde opp sengene deres mens vi fortalte vitser og lagde god stemning. Og vi hadde også mange klemmer å dele ut til de av våre kolleger som reiste hjem uten å vite om de noensinne kom ut igjen. Så kom vi hjem. Og da reiste vi direkte i 15-1 møter. Da skulle Nina og Jørn og Marita miste jobben sin.
Nina gråt og gråt fordi konsekvensen for henne var at hun måtte selge leiligheten sin og flytte hjem til foreldrene I en alder av 34 år. Jørn, han var 57. Han syntes det var litt skummelt, men han var heldigvis nesten gjeldfri. Det skumle for han var at han måtte se seg om etter en kokkejobb på land med dårligere vilkår, lønn og arbeidstid. Men han var så merkelig positiv også, og jeg husker veldig godt at svaret hans var når jeg spurte han hvorfor han ikke gråt sånn som alle de andre, det var at når du står til halsen I drit, så nytter det ikke å henge med hodet. Marita, derimot, hun var skrekslagen. Hun bodde på en øy I nord I det som heter Vestland I dag, og mannen jobbet som fisker. Sønnen hennes gikk I andre klasse på barneskolen, og de hadde nettopp fullført et langt løp for at han skulle få ordentlig hjelp til lese- og skrivevanskene sine. Endelig hadde han klart å få litt venner, og han ble ikke så mye mobbet lenger. Nå måtte de flytte. Det at Marita ikke hadde jobb gjorde at de ikke kunne bo på den lille øyen. For det var ikke jobb til hun der. Det var en skole, et postkontor, en butikk, og ellers jobbet folk med fiske, sånn som mannen til Marita. Han måtte også slutte I jobben sin, fordi de måtte flytte. Sønnen måtte bytte skole, og Marita så også for seg en ny kamp for å få nye spesialtilpassede hjelpemidler til han. Hun var bekymret for hvordan det skulle gå, og om de kom til å finne en plass de trivdes, om de fikk nye jobber, og aller mest om sønnen kom til å bli mobbet igjen. Jeg står her I dag, ikke for at dere skal synes synd på Marita, men for at dere skal forstå bekymringen. Historien om Marita endte godt til slutt. Heldigvis ble hun ene som jobbet I posten gravid, så Marita fikk et vikariat på postkontoret etter noen få måneder. Og etter dette jobbet hun som ringehjelp på posten og butikken samtidig som hun arrangerte trim for eldre på skolen I noen år. I dag Marita min kollega igjen, riktig nok som ringehjelp. Men navnet hennes står på en liste med et nummer bak, og denne listen brukes når min bedrift skal ansette faste folk igjen. Fagforeningen og bedriften enige om at når vi skal ansette faste folk, så går de etter ansiennitet og nummer på listen. Så snart det Marita sin tur igjen. Men det vi lurer på, det jo hvor lenge Marita kan tenke at hun får beholde jobben denne gangen. Og for å være litt overtydelig, om hun kan bo der hun bor, om mannen hennes kan beholde jobben, og om sønnen kan fortsette på samme skole. Så det jo også sånn at uken som har gått har gitt oss noen positive nyheter. Det ene det som kom på mandag, om at hele bransjen vår har gått sammen om ambisiøse klimamål, som skal, etter sitat fra min forbundsleder Frode Alfheim, det skal være med på å sikre klima og verdiskaping, samt gi trygge arbeidsplasser og legge til rette for mer industriutvikling I Norge. Den andre nyheten at I går fikk vi vite at Equinor har besluttet å forlenge levetiden til Statfjordfeltet. Det kan være bra for våre arbeidsplasser, og en ting som må presiseres her fra vår side at vi ser jo selvfølgelig det I sammenheng med nyheten som kom på mandag. Man skal forlenge levetiden til et felt samtidig som man skal kutte utslipp. Det vil si forlenging av levetid til et oljefelt går hånd I hånd med bransjen sine klimamål. Enda mer positivt det at Arbeiderpartiet sier utvikling og ikke avvikling, og at Jonas har uttalt seg tydelig positivt til bransjen og deres og våre klimamål. Det gir optimisme som fører til investering og dermed trygghet rundt arbeidsplassene våre. Det gode nyheter fra meg og Marita, og denne type nyheter gjør at vi kan legge vekk den ene bekymringen vi har når det gjelder arbeidsplassene våre for en liten stund. Men det som at jeg og Marita, vi også bekymret for verden som sønnen hun skal vokse opp I. Hun blir optimistisk og tryggere av at arbeidsplassen ikke kommer til å legges ned med det første. Da kan hun slippe ned skuldrene som har vært høye siden 2014 og planlegge litt lenger frem. Men det jo ikke sånn at hun dermed ikke bekymret mer. Hun har fått et pusterom til å tenke lenger frem enn hun vant til. Og da dukker det andre bekymringer opp. Klimaspørsmålet en stor bekymring, for det jo krise. Eller som kollega Jørn ville sagt det, vi står til halsen I drit. Det må gjøres noe nå, og det må være mindre prat, og det må være mer handling. Nå når Marita vet at fast lønn og fast jobb innen rekkevidde, så vet hun også at konsekvensen av klimakrisen kan være enda større enn bare det at sønnen må bytte skole. Hun vet jo også at han skal vokse opp på denne kloden og leve et godt liv. Det begge disse bekymringene AP må svare på. Hvordan man kan sikre at Marita og sønnen hennes, og barnebarnet og oldebarnet, har en fast jobb å gå til, I tillegg til bekymringen for klima.
Så hva trenger vi fra dere? Vi trenger å forstå hva utvikling og ikke avvikling betyr. Vi trenger seriøse og konkrete tiltak som kan gi optimisme, samtidig som vi tar klimaendringene på alvor. Og vi trenger en konstruktiv debatt uten polarisering. Vi trenger politikere som tror på menneskeskapte klimaendringer, og politikere som skaper trygghet, både med tanke på arbeidsplasser og klima. Arbeiderpartiet må være tydelige og konkrete med hvordan vi kan nå målene. Det finnes mange tiltak og løsninger. Elektrifisering, karbonfangst og lagring, det er eksempler på løsninger som våre medlemmer jobber med hver eneste dag. Vi unngår ofte også å snakke om oljen fordi den er skitten, men produksjonen av den blir renere og renere på grunn av innovasjon, politiske grep og partssamarbeid. Vi vet også at forbrenning av oljen gir store klimautslipp, og vi vet at oljen brukes til mer enn bare forbrenning. Når hele bransjen nå går sammen og gjør grep, så er det fordi at opinionen og dermed politikken krever det. Som vi ofte sier i fagbevegelsen, sjefen gir deg ikke lønnsøkning hvert år bare fordi hun er grei. Det er fordi vi krever det, og fordi vi har den norske modellen som gir ordnede forhold for forhandlinger. Sånn er det også med miljøløsningene. Bransjen de kutter ikke utslipp fordi oljeselskapene er utelukkende opptatt av miljø. Det er på grunn av opinion og politikk, og det er fordi det koster, og fordi det er lønnsomt. Politikk funker. Fagbevegelsen ønsker lønnsomme klimaløsninger. Ikke fordi at vi synes at 1,4 millioner er for lav månedslønn til Eldar Sætre, men fordi lønnsomhet sikrer arbeidsplasser gjennom investeringer og tro på bransjen. Optimisme og investeringer gir en følelse av langsiktighet som gjør at skuldrene våre kan senkes. Senkede skuldre gir konstruktive tanker, og trygghet gir innovasjon. En trygg bransje tiltrekker seg nye, unge hoder som skal være med og løse utfordringene. Jeg kan i hvert fall fortelle bare helt til slutt at vi blir ikke nødvendigvis tryggere av budskapet om forlengelsen av Statfjord. At det vil ha ringvirkninger for opp til 4000 arbeidsplasser på flere tider, står det. Da kommer vi litt inn på dette her som vi er nødt til å forstå igjen. For her er en setning som jeg ikke tror noen forstår ved første gang de hører den. Equinor planlegger å gjennomføre drift- og vedlikeholdsoppgaver på Statfjord med en lav basisbemanning som støtter og eller utfører kampanjevedlikehold for effektiv gjennomføring av pakkede jobber. I tillegg er det forventet varierende grad av aktivitetsstyrt personell i kampanjene avhengig av arbeidets art, inkludert bruk av leverandører. Jeg skal bare liksom korte det ned litt, for det jeg leser det er en lav basisbemanning, og jeg leser varierende grad av aktivitetsstyrt personell, inkludert bruk av leverandører. Den tillitsvalgte og tidligere oversetteren i meg får umiddelbart to ord ut av dette, og de to ordene er midlertidighet og innleie. Det som er aktivitetsstyrt og har en lav basisbemanning vil bety mer bruk av midlertidig arbeidskraft i forskjellige former. Stig Holmås sier at den sultne orker ikke elske. Min oversettelse av det igjen er at den som bekymrer seg for om de har lønn neste måned er ikke de som finner de nye løsningene som vi sårt trenger. Det er heller ikke de som er enklest å få med seg. Vi vil og vi kan være med å løse klimautfordringene. Til det trenger vi forutsigbarhet, trygghet og langsiktighet. Vi trenger å høre og forstå, og vi trenger å bli hørt og forstått. Takk for meg. Hjertelig takk, Herdis, for din gode beskrivelsen av hverdagen det handler om, og om folka det handler om, og om både bekymringene og optimismen. Vær så god. Takk skal du ha. Samantha Smith har jobbet med spørsmål relatert til klima, energi og sosial rettferdighet over lang tid. Hun har blant annet ledet av WWFs globale klima- og energigruppe og arbeider for flere internasjonale ekspertgrupper på klima og energi. Så har hun også jobbet med ny energi i daværende Statoil.
Nå hun direktør ved Just Transition Center, som ble etablert I 2016 av den internasjonale sammenslutningen for fagbevegelsen, og som nettopp jobber for å bringe sammen målgrupper som her også I dag, både tillitsvalgte, fagforeninger, næringsliv og myndigheter, I arbeidet for det som overskriften av din innledning, en rettferdig omstilling av arbeidslivet. Vær så god. Tusen takk. Hei, og tusen takk for muligheten til å gi innspill I dag. Rettferdig omstilling et viktig tema her I Norge, kanskje det viktigste. Og hva vi får til I Norge har veldig stor betydning for andre land, spesielt de som oljeproduserende. I desember var jeg med på klimaforhandlingene, og der traff jeg en kanadisk fagforeningstopp som har medlemmer I oljesektoren, tilsvarende industri og energi. Og hun sa noe som var egentlig kjernen I Just Transition, og det at det ikke enten mye eller gode jobber, det begge deler eller ingenting. Jeg jobber I International Trade Union Confederation, og vi representerer 207 organiserte arbeidere, I 162 land. I Just Transition Center jobber vi med fagforeninger, noen ganger myndigheter, foretak, verden over for å få til konkrete planer på rettferdig omstilling. Og det alt fra Sør-Afrika og Brasil til USA, Tyskland og Australia. Vi jobber hovedsakelig med sektorer med mye utslipp. Så det kraft og spesielt da kun kraftverk, gruvedrift, olje og gass, tungindustrien, transport og bygg. Rammen for rettferdig omstilling fungerende. Verden brenner. Et godt og nye eksempel på dette Australia. Det har vært som hetebønger, tørke og ekstremvare øker, krever folk handling mot klimaforandring. Men det en økende forståelse for at kampen mot klimaforandringer krever en enorm og rask omstilling som også må være rettferdig. Fordi, som andre har sagt, folk må være med hvis vi skal få dette ting. De må være trygge, de må være en del av prosessen, de må bli hørt, andre må høre på dem. Og hvis vi ikke får, hvis ikke, så får vi Donald Trump og dagens amerikanske klimapolitikk, hvor regjeringen gjør sitt beste på å drive the bus off the cliff, som vi sier på engelsk. Selv om det haster, så det ikke for sent. Omstillingen kan fortsatt være rettferdig. Vi har nung og lavutslippsteknologi og kunnskap for så å si alle sektorer, fra kraft til tungindustri, luftfart, bygg og transport, til og med jordbruk. Og I en stadig mer utrygg verden, med mer og mer ungikhet, vet vi hvordan vi skal skape trygghet. Vi har den nordiske modellen faktisk. Starke fagforeninger, gode jobber, trepartssamarbeid, en sterk velferdsstat, gode offentlige tjenester og rettferdige skatte- og investering. Alt dette skal til for å få til Just Transition. Begrepet rettferdig omstilling kommer faktisk fra arbeiderbevegelsen, nærmere bestemt amerikanske fagforeninger på 1990-tallet. De utviklet konseptet I forbindelse med utfasing av giftige kjemikalier. Tanken var at miljøhandling ikke trengte å true arbeidsplasser. I stedet skulle tryggere kjemikalier utstatte de giftige. Arbeiderne ville få støtte og opplæring I nye produksjonsprosesser. Og til slutt så ville gode nye jobber utstatte alle jobbene som gikk tapt. Over tid ble rettferdig omstilling forbundet med kampen mot klimaforandringer. Arbeiderbevegelsen kjempet for å få en rettferdig omstilling som en sentral del av en mulig global avtale mot klimaforandringer. Og videre for at International Labour Organization, FNs organ som har ansvar for spørsmål knyttet til arbeid, skulle utvikle en global standard for rettferdig omstilling. I 2015 så vant vi. Under ILO klarte arbeiderbevegelsen, arbeidsgiverorganisasjoner, og 162 nasjoner og bli enige om globale retningslinjer for rettferdig omstilling.
Disse var da en del av forhandlingene som førte til Parisavtalen. Den henviser til the imperative of the just transition of the workforce and the creation of decent work and quality jobs. Det vil si at også I Parisavtalen og I FNs regelverk så rettferdig omstilling helt sentralt. Deretter har det kommet en rekke FN-erklæringer, initiativer og tiltak på Just Transition. Alle drevet frem av arbeiderbevegelsen, og alle basert på FNs definisjon av Just Transition. Så hva da Just Transition? Det konkrete planer, prosesser og strategier for industrien, for regioner og for å få ned utslipp. Det arbeid og folk I sentrum, det vil si man starter med hvordan vi skal få ting et bedre liv og samfunn, spesielt for de I arbeiderklassen. Det hvordan vi skal få ned utslipp av klimagasser og samtidig sørge for at alle jobber blir gode, det vil si trygge og med gode arbeids- og kontraktsforhold. Hovedelementene til rettferdig omstilling partssamarbeid. Eller trepartssamarbeid. Og det viktig å understreke at prosesser hvor fagforeninger ikke med, kan ikke bli rettferdig omstilling. Det basert på fundamentale menneskerettigheter, inkludert arbeidsrettigheter. Det basert på gode velferdstjenester og helst en stark velferdsstat. Og til slutt så det basert på rettferdig fordeling av goder og byrder. Just Transition betyr både tiltak for utsatte arbeidere og lokalsamfunn, tiltak som reduserer virkningen av tap av arbeid og utfasing av industrien, men også tiltak for å lage nye, gode og grønne arbeidsplasser. Rettferdig omstilling gjelder alle jobber og sektorer, fra kornkraft til jordbruk, transport til handel, og fordi hvis vi virkelig skal gjøre noe med klimaforandringer, må alle sektorer kutte utslipp. Unions have solutions, som vi sier på engelsk, og de siste tre årene har fagforeninger vist at rettferdig omstilling fungerer på bakken og I større skala. Der fagforeninger og lokalsamfunnet med og lager planer for rettferdig omstilling I Kanada, I Tyskland, hvor de skal utfase kornkraft, Nederland, New Zealand, Skottland, Spania, Sverige, ting med deler I USA, får klimatiltak bredt støtte og faktisk resultater. Utslippene I Tyskland og I Spania gikk ned I fjor, og det var også på grunn av klimahandling som var basert på Just Transition. Det meste med Just Transition skjer I kraftsektoren, men vi ser at det kommer også til olje og gass, transport, bygg og ting med byer som Oslo, som har innført en task force på Just Transition. Hva har vi fått ting så langt med rettferdig omstilling? Det første at dette ikke politisk nøytralt. Vi får ikke rettferdig omstilling med mindre vi har den riktige regjering. Og ingen har fått det ting uten I hvert fall minst ett rødt parti I regjeringen og helst en rødgrønn regjering. Så det veldig viktig å vinne valg og få makt. Sorry. men mens vi I opposisjon kan vi bruke tiden på å forberede oss. Vi kan forberede oss I politiske partier, I fagforeningen kan vi jobbe med medlemmene våre, fordi det en veldig tung og krevende prosess for de som I frontlinjen, spesielt for eksempel I olje og gass. Vi kan jobbe med andre aktører, som miljøorganisasjoner, slik at vi en samlet politikk og enige om tiltak og planer når vi får makt igjen. Når det så skjer, så må vi pushe gjennom rettferdig omstilling så fort I så stor skala som mulig. Fordi da det en sjans for at politikken blir varende, som rettferdig omstilling har blitt I kraftsektoren I Alberta, Canada, til tross for regjeringsskiftet på provinsnivået.
Markedet har en rolle, men vi får ikke rettferdig omstilling gjennom CO2-skatt og markedsmekanismer. Som andre former for industristrategi og samfunnsbygging krever rettferdig omstilling satsing, både I form av mål og statlige investeringer. Og til slutt, ulikhet og usikkerhet øker også her I Norge. Folk må se at klimatiltak rettferdige, og I hvert fall ikke noe som øker forskjellen. Før nye avgifter kommer på plass, så må utjevningstiltak og bygge mindre forurensende alternativer være der også. Mange takk for meg. Tusen takk, Samantha. Det opp til flere her som veldig enige at det viktig å vinne valg. Så den jobben vi mange om å skulle ta. Marius Holm daglig leder I Miljøstiftelsen Zero. Og Zero skriver på sine hjemmesider at vi fremmer praktiske løsninger på klimakrisen, og det det du skal bidra til her I dag også, med å gå konkret I verks og snakke om et virkemiddel du tror på eller elsker, var vel ordet, karbonavgift til fordeling. Vær så god. Takk for det. Ja. Det jo, siste taler har jo snakket om den vanskelige delen egentlig av klimaomstillingen, nemlig det å skape de nye arbeidsplassene. Det den vanskeligste biten. Men den lette biten, nemlig det å drive omstillingen gjennom politiske virkemidler som endrer energibruk og sånt, det som første taler sa, det også vanskelig, for både pisk og gulrot kan slå ut på måter som oppfattes som urettferdige og blir upopulære. Jeg skal prøve å gå litt gjennom hvordan vi kan gjøre dette her. Og la meg først si at Zero jobber for et hundretals forskjellige klimavirkemidler på en gang. Og vi har fått gjennomslag for mange av de, og de skaper endring på alle områder I samfunnet. Og det ikke sånn at vi tror alle de kan erstattes med ett. Vi tror på å bruke virkemidler I alle deler av økonomien, I alle ledd I verdikjeden. Og det forbud, og det påbud, og det satsninger, og det avgifter, og det subsidier. I det hele tatt en skog av virkemidler som gjør at vi dytter I alle steder vi kan dytte på en minst mulig smertefull måte. Men så det sånn da at vi har et tøft klimamål, og det vi ikke på vei til å nå. Vi må bruke sterkere lut hvis vi skal klare å halvere utslippene innen 2030, og den luten vil måtte være også økonomiske virkemidler, og da gjelder det å få til det på en rettferdig måte. Og hittil så har jo vi I Norge vært litt sånn forskånet for dette med gule vester. Dette her det tydeligste eksempelet jeg fant. Men selv om, men dette har jo kanskje mest med måten vi nordmenn organiserer oss på, fordi selv om ikke vi har fått opprør I gatene, så har vi fått nye partier mot bompenger. Vi har fått mye frustrasjon både mot avgifter og mot vindmølleutbygging. Vi ser at det frustrasjon også I Norge, selv om den har mer siviliserte utslag enn det vi ser I Frankrikes gater. Og dette handler jo om at klimapolitikk rammer klimaendringene rammer oss alle, men også klimapolitikken føles på kroppen for veldig mange av oss. Og det jo for eksempel oss, det jo for eksempel bilistene som merker det både gjennom som sagt bompenger, men også avgifter. Det strømkundene, for eksempel meg selv og alle andre som bor I for eksempel store gamle hus som bruker mye strøm. Og det turistene, både de mest miljøvennlige turistene som ferdes I norsk natur, men også de som vil oppleve at det blir dyrere å fly. Og dette jo oss alle, kort og godt. Og da det klart at jo lavere inntekt vi alle, eller de lavere inntekt man har, jo hardere rammes man jo av disse virkemidlene. Det ikke til å komme fra at det alltid lettest for de med god råd å tilpasse seg det meste. Dette rammer jo også næringsliv, og ikke bare da stor industri, men også småbedrifter som vil oppleve at det blir plutselig mye dyrere å kjøpe ting man nødt til å ha for å drive jobben sin, for eksempel drivstoff. Og det gjelder mange yrkesgrupper som ikke definerer seg selv som næringslivet, men I den forstand de definerer seg som folk flest, som en av oss alle og driver næring. Og vi nødt til å lage virkemidler som gjør at vi får alle disse med oss på omstillingen. Det å øke CO2-avgifter, det jo som mange har skjønt, eller har fått med seg, ikke spesielt populært. Og når mange vil si at når man øker avgiften med noen øre I statsbudsjettet, så det
har det ingen effekt. Det bare for å plage oss, gjøre det litt dyrere å leve, og kommer ikke til å forandre noen ting. Og det på en måte litt riktig, fordi noen øre på bensinavgiften, det gjør ikke den store forskjellen. Og man opplever at det først og fremst inndrar kjøpekraft eller lønnsomhet I bedriften. Det, sånn kan ikke klimapolitikken virke, den må virke mye sterkere, og da det dette med å gjøre det signifikant dyrere å forurense. Og spørsmålet hvordan ville det slått ut? Hvis vi gjorde det tre ganger dyrere å slippe ut CO2, det ville gjort bensin 3-4 kroner dyrere per liter. Hva konsekvensen av det hvis vi på den ene siden gjør det dyrere å forurense, men også gir deg pengene tilbake? Fossil energibruk I Norge ville med en så stor avgiftsøkning blitt 30 milliarder dyrere per år. Da har vi tatt med hele norsk næringsliv, også offshore-sektoren. Her ser vi, hvis vi gradvis trapper opp avgiften, hvor mye proveny det ville blitt med dagens fossile energibruk. Man villig til å investere for å få ned kostnadene sine. 30 milliarder I økte driftskostnader, det vil kunne forsvare et par hundre milliarder minst I investeringer for å få ned utslipp. I tillegg til at det selvfølgelig påvirker atferd. Men hva om vi da I tillegg sørger for at du får pengene tilbake igjen, sånn at ikke de brukes til hva som helst av det vi bruker penger til I offentlig sektor, men brukes til å finansiere den omstillingen og investeringen som du må gjøre som bedrift eller privatperson for å tilpasse deg klimapolitikken og kutte utslippene dine. Vi har sett på mange løsninger her, men vi ser for oss at mesteparten av disse inntektene bør gå til å drive omstillingen I næringslivet, for mesteparten av pengene kommer fra næringslivet. Og det handler om å føre det tilbake til CO2-fond, Enova-fondet, som finansierer enten det industri, altså elektrifisering av Rockwool-fabrikken I Moss, eller det elektriske varebiler til snekkeren, eller lastebiler til lastebilsjåføren, eller elektriske gravmaskiner som graver I gatene. Det handler om å drive den omstillingen og gjøre den lønnsom og smertefri for næringslivet. Men den delen av provenyet som kommer fra folk flest, nemlig den som fra for eksempel bensin- og flyreiser, kunne vi jo sett på å fordele tilbake igjen. Og hvis vi tar bare inntektene fra bensin- og dieselavgiften som et eksempel her nå, så ser vi hvis en vanlig familie med fire mennesker, hvis de vil få tilbake rundt 4000 kroner I året I en sånn ordning. Hvis de kjører to dieselbiler med høy kjørelengde begge to, over 20.000, dobbelt så mye, eller mye mer enn gjennomsnittet, så vil de gå I minus. Men hvis de kvitter seg med den ene dieselbilen, så vil de gå I null. Og hvis det gjelder uansett selvfølgelig både om de har en bil mindre, eller om de erstatter den ene med en elbil. Erstatter de den andre bilen med en sykkel, så vil de selvfølgelig gå kraftig pluss, men det jo ikke realistisk for alle. Har de en eneforsørger som har en liten bensinbil og kjører litt mindre, vil utgangspunktet gå omtrent I null, og en pensjonist eller student som tar bussen vil selvfølgelig gå I pluss, med mindre en flyr veldig mye. Og det kanskje ikke urimelig. Så spørsmålet, hva med næringslivet? Fordi hvis du har ditt virke med en dieselmotor av et eller annet slag, så vil det jo, når du gjør det dyrere å slippe ut CO2, så kan du tilpasse deg ved å gå for en nullutslipps lastebil, varebil, buss eller lignende, altså kjøpe en elektrisk eller hydrogendrevet maskin, det blir det flere og flere etter hvert. Ja, da må du ta en kjempestor investering, så du går kraftig minus det første året, men du tjener en del på reduserte driftskostnader gjennom hele maskinens levetid. Hvis det blir dyrere å forurense, så kommer den på toppen her som en å bidra til å gjøre denne investeringen lønnsom, men også næringslivet skal selvfølgelig få hjelp til omstillingen I form av investeringsstøtte som finansiert nettopp med CO2-avgiften. På den måten så vil dette her bli med å styrke konkurransekraft I norsk næringsliv, at man først ute med ny og effektiv teknologi. Men, ja, og så kan dette selvfølgelig også gjelde alle andre næringer. Jeg ser jo for meg at hvis vi for eksempel øker CO2-avgiften I hele norsk økonomi, også for eksempel landbruket, så kan man se for seg at provenyet der går tilbake til landbruket, til landbruksoppgjøret. Vi har en ordning for fiskebåter som innført nå, hvor man må kompensere for at de nå fått CO2-avgift, og selvfølgelig andre næringer kan vi bruke investeringsstøtte. Distriktsprofilen da, for jeg husker jo Trygve Slagsvold Vedum sa på landsmøtet til Senterpartiet at skal virkelig vaskedama på Hamar sykehus som kjører en gammel polo og tar en tur til varmere strøk en gang iblant, betale, det de som skal straffes? Og med en sånn ordning som jeg foreslår her, så vil jo hun ende opp med å sende penger til sånne som meg, byfolk som kjører elbil til hytta og foretrekker seiling framfor syden. Det vi skal gjøre? Jeg tror Trygve Magnus sin reaksjon vil være, hæ?
Som Anne-Therese var inne på, så kan det bli avgiften alle elsker og hater. Så spørsmålet hva bruker vi dette provenyet til? Vi kan selvfølgelig bruke det også, i stedet for å betale det ut flatt. Bruke det til å finansiere omstillingen blant folk flest. Overgangen til for eksempel elbil. Og vi kan sørge for at pengene blir i bygda på forskjellige måter, med støtte til for eksempel ladeinfrastruktur i bygdene. Og elbiler funker jo faktisk fint i bygda også, det hørte jeg på radioen her I fjor en gang, og det var meg selv som sa det. Nå jeg fra bygda selv, så jeg har vet litt om hva jeg snakker om, men det klart hvis du en snekker i Valdres som skal opp til fjellsen med et last med plank, så nytter det ikke med en Opel Ampera eller Nissan Leaf. Du må ha noe som har firehjulstrekk og hengefeste, det egentlig det eneste som betyr noe. Da har du valget mellom en pent brukt Caddy diesel til 40 000 kroner eller en Tesla til 800, og det klart at da ikke elbil et alternativ riktig ennå for alle. Så det må vi ha med oss, og da spørsmålet. Når vi snakker om bilavgifter, så hørte vi Anne-Therese Gullberg si at også gulrot har blitt upopulært, fordi momsfritaket til Tesla og dyre Audier og sånt, det oppfatter folk som urettferdig. Det jo synd, fordi det at vi har fått 50% elbilandel i Norge uten opprør, uten å gjøre det forferdelig dyrt å forurense, det jo en kjempesuksess som eksempel på rettferdig omstilling. Hvis vi skulle fått til det samme, 50% elbilsalg med altså uten momsfritak og avgift på nye biler, så måtte dieselprisen vært kanskje noen av 40-50 kroner per liter. Det ville I hvert fall ramme lavinntektsgruppene hardest. Så jeg synes den politikken et godt eksempel på rettferdig omstilling, men det selvfølgelig sånn at de med høy inntekt kjøper de dyreste elbilene og tjener mest på ordningen først. Så spørsmålet, skal vi da vri avgiftene? Det tror jeg vi skal gjøre mye med avgiftene fremover, men jeg tror vi bør tenke at det lurt å beholde engangsavgift. Vi bør bruke høy avgift på nye forurensende biler som et virkemiddel for å få folk til å kjøpe elbil, fordi det rammer bare de som har råd til å kjøpe en ny dieselbil, og ikke de som støkk med en gammel dieselbil. De kan fortsette med den en stund til uten å merke så mye til det. Og så det et poeng at vi i fremtiden kanskje også skal ha avgift på nye elbiler, fordi hvis ikke så vil de som kjører en ny Jaguar og de som kjører en gammel e-up betale akkurat like mye I avgifter, og jeg synes det en fin ting at de som har råd til dyr bil betaler litt mer enn andre. Bilavgiftene må normaliseres. Arbeiderpartiet har foreslått en ordning som momsen innføres ovenfra. Det et fristende måte å gjøre det på. Jeg har lyst til å legge til at vi helst bør ha moms på alle elbiler innen ikke alt for lang tid, fordi det gjør det gunstig I forhold til leasing, som halve bilmarkedet. Men vi må da trappe opp avgiftene på fossile biler slik at ikke de mister konkurransefortrinnet. Da blir elbiler selvfølgelig litt dyrere når det blir moms på dem, men samtidig så det ikke sikkert at hvis vi gjør dette gradvis neste fra 2021 og frem mot 2025, så vil prisnedgangen på elbil omtrent være lik økningen som følge av avgift, og da tror jeg vi kan få dette til. Og så har jeg lyst til å legge til en liten ting, og det at hvis vi ønsker å være veldig treffsikre I hvor vi legger avgifter, fordi poenget vi kan altså omstille personbilparken med avgift på nye biler og ikke gjøre så mye med bensinavgiften. Men problemet resten av økonomien, for alle næringslivets transporter, de har ikke engangsavgift, og hvis de hadde fått det, så hadde utlandske lastebilsjåfører fått et konkurransefortrinn, så det kan vi ikke gjøre. Der må vi gjøre det dyrere å forurense, og det derfor vi foreslår en økt CO2-avgift med form for fordeling. Og det kan selvfølgelig også gjøres. Det trenger ikke å skje på pumpeprisen, det kan skje der også. Og da kan vi lage satser som først og fremst treffer direkte mot næringsliv og ikke mot privatbiler. Her går det an å trikse og gjøre ting som gjør at vi oppnår det vi ønsker uten alt for store konsekvenser. Jeg tilhenger av kostnadseffektiv klimapolitikk. Det får vi når vi har en høy, jevn pris på CO2 I alle sektorer. Men det noen ulempe med det, så klart her må vi først og fremst gjøre det som gjør at vi lykkes. For klimapolitikken må først og fremst kutte utslipp, og så må den, og for at den skal kutte utslipp, så må den bli vedtatt, og for at den skal bli vedtatt, så må den oppleves som noenlunde rettferdig, og da det ikke sikkert det billigste alltid det beste. Vi må gjøre det som funker, og som vi får folk med oss på. Takk for meg.
Tusen takk, Marius, for konkret, faglig basert og engasjert. Sånn det når man snakker om det man elsker. Da blir det mer engasjementet. Takk til deg. Og nå det et lite sceneskifte på gang og over til samtale. Og det mer enn nok å snakke om for den buketten av folk vi skal få opp hit nå, som AUFs leder Ina Libak, Fellesforbundets leder Jørn Eggum og politikkdirektør I NHO Mari Sundli Tveit. Og til å lede den samtalen så har vi Sigrid Hagerup Melup, som rådgiver I Tankesmien Agenda, som skal få lose oss gjennom ordene om hvordan vi skal nå klimamålene på en rettferdig måte. Varsågod. Ja. I Norge så står vi foran en stor omstilling for å nå klimamålene våre, og vi vet at det går for sakte. Samtidig så må vi nå klimamålene på en rettferdig måte. Og rettferdig omstilling og rettferdig klimapolitikk, det blitt begreper som vi hører stadig oftere, men det trengs å konkretiseres hva som ligger I det. Og det det vi skal prøve å gjøre nå. Nå skal vi ha en samtale med da dere tre, som alle har et veldig godt utgangspunkt for å mene noe om hva en rettferdig omstilling bør og må inneholde. Og vi skal komme tilbake til hva slags politikk som trengs fremover for å nå klimamålene på en rettferdig måte. Men jeg tenkte vi skulle begynne helt overordnet først. Jeg tenkte jeg skulle begynne med deg, Jørn. Noen har hevdet at folkeindustrien en brems for grønn utvikling. Men du snakker om at dere klimaløserne. Hvor opptatt du av klimapolitikken? Og kan du fortelle litt om hva du mener med at dere klimaløsere? Stort sett så har ikke vi gjort noe annet enn å drive med omstilling I norsk industri de siste 40 årene. Altså, vi husker godt plakatene fra Arbeiderpartiet som vi gikk I gatene med. Det var med svære fabrikkpiper og reisning av industrien. Vi husker også plakatene vi gikk på når du så vekst og varmt som det var inne på her. Skodden av røyk lå tykt over industribygdene. Fisken forsvant, fugle forsvant, naturen forsvant. Det vi ser I dag, det at industrien fremdeles på disse stedene. Fiskene kom tilbake, fugler kom igjen, naturen blomstrer som aldri før. Det har vært tatt et ansvar I det som vi kaller for den norske modellen. Hvor ingeniøren, fagarbeideren, direktøren samarbeider på den enkelte arbeidsplass. Og også bruker lokale myndigheter for å kunne få investeringer som gjør at produksjonen blir mer miljøvennlig. For å se til at vi også kan leve sammen med natur, industri, arbeidsplasser, sysselsetting og vekst. Det har vært gjennomgangen I den norske samarbeidsmodellen I 10 år etter 10 år. Så ser vi også det at vi har en økonomi I dag som langt større enn det vi hadde trengt av. Det har vært en villet politikk å ha det. Vi skaper mer verdier enn vi hadde trengt oss å gjøre. Så gjør det at vi forurenser mer. Vi har et større ansvar for å ta tak I dette her mer enn vi har gjort, for utslippene har gått opp. Vi lever I en verden hvor vi også må ta et større ansvar enn det vi har gjort før. Så svaret på hvordan vi kan løse det, det å satse mer på det vi har gjort historisk, men også det at vi har myndighetene med på laget som villige til å ta et større ansvar for at Norge skal gjøre som Gro sa, at vi skal, altså verden globalt, men vi må også handle lokalt. Men hun sa også noe annet fornuftig, hun sa at alt henger sammen med alt. Og da det dette samspillet som jeg mener at dette seminaret med den fantastiske personen som Trygve Bratteli var. Det arven etter Grini. Det også det som frontfaget I dag. Direktøren, fagarbeideren, ingeniøren, de gikk på samme skole. De sitter i den samme mate, altså en kantin, og diskuterer hele tiden hvilken teknologi kan vi ha for å ha et lavere fotavtrykk etter oss enn det vi hadde I går. Hvordan kan vi produsere smarte løsninger som vi kan eksportere og tjene penger på det? Så det, den norske modellen den virker hvis man sitter seg realistiske klimakrav, at vi ikke har skrivebordsvedtak som ikke har rot I virkeligheten I forhold til å kunne implementere de i sektor etter sektor. Så det som Fellesforbundet har gjort, vi har nettopp kommet ut av et landsmøte, Og vi ser det at altså mer enn noen gang at 4 år man har vært landsmøte, det en lang tid.
For i 2015, når vi hadde vårt forrige landsmøte, så har vi blitt opplevd, og vi har blitt kanskje med rette også, kritisert fra 15 til 19, fordi at vi ikke hadde ambisiøse nok klimamål. Vi var for generelle. Så det vi har vedtatt på dette landsmøtet at vi skal på sektor etter sektor, på de vi representerer, samarbeide med bransjeforeningene som representerer arbeidsgiverne, så skal vi lage veikart for klima og miljø, hvordan vi på hvert eneste område kan jobbe for å gjøre sånn at industrien blir klimaneutral, og at vi kan opprettholde arbeidsplasser, trygghet for velferd. Det er Fellesforbundet på sitt aller, aller beste. Veldig bra. Mari, hvilken betydning for næringslivet har det at klimapolitikken er rettferdig? Eller er det mest viktig for dere at den bare kutter utslipp billigst mulig? Det er utrolig viktig å si med en gang at vi skal nå klima- og bærekraftsmålene. Det er det overordnet viktige. Og vi mener jo, som jeg tror det veldig mange som enige her, at det er helt overordnet viktig at vi greier å skape nye, grønne jobber. Fordi vi vet at vi kan ikke basere oss like mye i fremtiden på mange av de veldig viktige, noen av de veldig viktige sektorene som vi har i dag. Vi vil kunne lene oss mindre på petroleumssektoren, og da må vi skape mange, mange, mange nye jobber. Så vi trenger en politikk som gjør at vi kan skape nye jobber. Og de må være grønne. Og så er det utrolig viktig at vi får folk inn i de jobbene. Vi må ha et inkluderende arbeidsliv. Vi må sørge for at folk har den kompetansen de trenger for å kunne ta del i arbeidslivet. Jeg tror vi har en veldig stor jobb å gjøre med utdanningssystemet for å gjøre det slik at man både lærer de riktige tingene fra start, og at man har et godt samarbeid mellom utdanningssystemet og næringslivet, slik at vi sørger for at det er som relevans hele veien, og også at man får en mulighet til å lære på en god måte gjennom hele livet, slik at når vi står overfor og midt oppi omstillingen, så er det mulig å faktisk få det påfyllet som man trenger for å være med videre. For det er en ulykke for oss hvis vi ender opp der at den store omstillingen som vi må igjennom ender med at folk ikke kommer med i den, og at vi går glipp av den, det som er vår felles visjon, nemlig at vi skal ha et godt, bærekraftig velferdssamfunn der fremme med små forskjeller, og den gode tilliten som vi har. Jeg må si at jeg er helt, helt enig i det som blir sagt om at trepartssamarbeidet, og det at vi har den tilliten, og det at vi kan ha den dialogen om hva de gode løsningene er, det er et fantastisk fortrinn for oss når vi skal gjennom en så stor omstilling som det vi skal. Og jeg tror vi skal få det til, men vi må være offensive, alle må det, og så er vi som representerer næringslivet, vi er veldig opptatt av å vise fram at bedriftene sitter med løsningen, og bedriftene sitter med løsningen også nettopp fordi vi har det gode samarbeidet som gjør at vi kan finne de gode løsningene. Mm. Vi kan komme litt tilbake til dette med kompetanse etterpå, for det er veldig viktig. Men jeg skal spørre deg, Ina. Hva mener du er den viktigste politikken som trengs for å nå klimamålene rettferdig, overordnet både på sånne visjoner og med konkret politikk? Mm. Jeg mener det aller viktigste vi må gjøre fremover, det er jo å forholde oss til hvor mye utslipp vi egentlig skal kutte. Hvis jeg kan begynne litt sånn overordnet, så lover jeg å si noen flere konkrete ting etter hvert. Men jeg opplever jo at jeg er enig, jeg tror alle vi tre er enige om veldig mye, men for å si liksom utgangspunktet for min generasjon, da, så tror jeg ganske mange i min generasjon opplever at den oppgaven man har fått med at vi skal kutte halvparten av verdens utslipp på 9 år, den er så stor at man noen ganger tenker sånn, ja, den er nesten for stor til å bære når du står opp på morgenen, liksom. Og når vi diskuterer rettferdig klimapolitikk, så må man også ha med seg at det er den oppgaven vi står i alle sammen. Da. Vi har ikke noe valg egentlig. Og når man da kommer liksom med innvendinger, ofte er i debatter som er sånn, ja, har dere tenkt på arbeidsplasser, har dere tenkt på økonomi, har dere tenkt på alle de tingene? Ja, vi tenker jo på det hele tiden, men alternativet er jo at vi ikke klarer å løse klimakrisa, og det kan vi jo ikke leve med. Og jeg kunne jo svart helt ærlig, hvis jeg kunne fått valget å liksom stå i dette, liksom, at min generasjon var de som måtte gjennom denne store oppgaven, eller liksom gå hjem og se på Netflix i stedet, så hadde jeg jo valgt liksom det, åpenbart. Men det valget har jeg liksom ikke fått. Så jeg bare er opptatt av at rettferdig klimapolitikk handler også om det at utgangspunktet er vi må kutte halvparten av verdens utslipp på 9 år, en enormt stor oppgave.
Og da tror jeg at det å være sosialdemokrater, da, det, sånn, det det som liksom føles som en gull da, oppi det hele, at vi har den oppgaven. Da tenker jeg, når jeg ser liksom her i debatt mot Unge Høyre, så tenker jeg sånn der, ja, ja, det liksom fint å være opptatt av klima, de jo det, en del av de også. Men de har jo ingenting å gjøre, for de sitter jo bare og venter på markedet. Og da tenker jeg, det jo veldig kjipt, at du bare må sitte og vente på at ting skal skje av seg selv. Og det jo det jeg tror liksom det beste da, som gjør at vår bevegelse så godt rustet. Det jo for det første at vi tror på trepartssamarbeidet, som jeg tror kommer til å være utrolig viktig, en utrolig viktig motor. Det jo det at vi ikke tror på den der næringsneutraliteten, at vi tør å gå inn og si at vi skal satse på disse og disse næringene og bli store på det, bruke konkurransefortrinnene våre. Og så det jo det at vi tør å bruke skattepolitikken også, at vi kan gi skattefordeler til noen næringer. Vi kan bruke alle de virkemidlene. Så jeg tror at liksom i 20 årene nå så har jeg egentlig liksom to sånne ting som jeg tror viktig for vår bevegelse. Det ene å tørre å drømme, og ikke si til unge folk, nei, det umulig, heller tenke som USA. De sa vi skal til månen på 10 år og klarte det på 9. Det sikkert mange som sa at det var vanskelig, men USA har vært litt stor i kjeften, da, men det har vi gjort nå. Så ikke sant? Ja, nei, men poenget tørre å drømme, og det andre å tørre å styre, for vi har de virkemidlene som skal til. Marit. Ja, det helt klart at det å skape alle de nye jobbene, det vil kreve en skikkelig, skikkelig god plan. Mm. Og derfor så holder jo vi i NHO på med et stort og helhetlig veikart for det fremtidige næringslivet, hvor klima- og bærekraftsmålene den høye himmelen, og rammebetingelsene for hvordan dette her skal skje. Og vi ser på hva som våre konkurransefortrinn i Norge. Ikke sant? Hvilke områder det vi har en spesielt god mulighet til å lykkes på. Men vi må også gjøre oss i stand til, for vi står jo overfor en ganske kraftig endringstakt fremover. Det i hvert fall mange som mener å se når de ser i krystallkulen. Og da må vi også liksom, gjøre oss klar for å gripe muligheter som vi faktisk ikke aner hva i dag. Men naturressursene våre, kjempefordel. Det all den kompetansen og erfaringen og teknologien som vi sitter på fra for eksempel petroleumssektoren, det ligger utrolig store muligheter i det. Og så det at vi et så kunnskapstungt samfunn. Det må vi rett og slett benytte det utgangspunktet. Men vi tror ikke at det kommer til å skje av seg selv. Det krever en god plan. Og den skal da komme før sommeren. Det jo et stort politisk arbeid som pågår på dette med kompetansereform, og det kommer blant annet en stortingsmelding om kompetansereform nå til våren. Og en av de store utfordringene der jo knyttet til finansiering. Hvem det som egentlig skal betale for den type kompetanseoverføring vi skal ha? Hva tenker du om det, Jørn og også Mari? Men det jo det som den største utfordringen for oss. Sant? Altså, jeg synes Herdis satt veldig god ord på det. Det den usikkerheten, den utryggheten som føles. For det klart, man sitter, hva det skal utdanne meg til? Altså, hva skal jeg bli hvis det skal bli noe annet? Eller gjøre noe annet enn det som jeg jobber med i dag, som jeg egentlig har lyst til å jobbe med? Ja, hvem skal betale dette? Jeg har regninger å betale. Hvem skal ta livsopphold, og hvem skal betale for selve utdannelsen? Mange av de møtene som jeg går nettopp på å diskutere sånne ting som det. Og da kan du, nå har jo jeg vært kritisk til den regjeringen vi har i dag ved mange anledninger, og det stort sett også. Men når det gjelder disse pilotprosjektene som vi har fått nettopp gjennom det som den norske modellen, vi krevde det gjennom tariffoppgjøret i 2016, og så hadde vi gått noen år hvor vi har fått ut penger, og vi har nå fått fagskolen med oss, som gjør det at vi har pilotprosjekter på mange av disse tradisjonelle industristedene, både på Stord og i Ålesund og Vestlandskysten, for å gjøre oss, altså for å ta både flere fagbrev, men også det å ta høyere utdannelse, sånn at vi skal være mer relevant for andre typer jobber og få ned noe av den utryggheten. Men det som går på livsopphold, som gjør det at folk også skal ha råd til å ta utdannelse. Det en sånn nøtt som vi ikke har løst enda. Her det på mange måter politikken må komme inn. Men så det, hva er det som skal komme, eller hva forventninger har vi til at politikken skal levere i forhold til
utdannelse I fremtiden. Det jækla uvisst. Nettopp med hva det vi skal satse på, hva våre naturgitte fortrinn som gjør det at du kan bo der du bor, du kan leve der du du, altså, for fellesforbundets medlemmer de fleste medlemmene langs kysten, hele den norske kysten, og det jo der vi ønsker også at arbeidsplassene skal komme, sånn at ikke dette blir by mot, mot land, for da har vi et kjempeproblem med å få folk med oss I fremtiden. Så det der med å tenke globalt og handle lokalt, det vi absolutt for oss. Mari, hva tenker du om hvem som skal betale for dette? Ja, vi skal lære hele livet. Jeg vil si at det utrolig viktig at den verdiskapingen skal skje I hele landet. Det vi også helt enige om. Når det gjelder hvordan vi skal finansiere utdanning fremover, nå sa jo jeg seg at jeg tror vi må tenke ganske nytt på hva utdanning I fremtiden, og når den utdanningen skjer. I Norge så har vi veldig viktige prinsipper om gratis utdanning, altså gratisprinsippet. Det støtter vi selvfølgelig fullt ut, men det sagt, så når vi begynner å, altså når vi snakker livslang læring, og folk hele tiden skal ut og inn av utdanningssystemet, eller ta, altså det høres ut som alle skal helt tilbake til skolebenken, det tror jeg ikke alltid man trenger, for det handler jo også om å ha mindre moduler som tilgjengelige, kanskje, til med via nettet, ikke sant? Men da må vi se på ordninger, og det finnes spennende løsninger I andre land hvor man ser på sånn at du får liksom en du får et antall studiepoeng som du kan få til å spre utover i livet. Vi må se på rett til utdanning gjennom hele livet. Vi må se på Altså, vi åpne for å se på et spleiselag også, hvor næringslivet også kan være med på å betale for å få oppdatert medarbeiderne. Men også, så vil det jo også finnes noen tilfeller hvor du ikke har en arbeidsgiver I ryggen som kan hjelpe deg med å oppdatere på kompetanse. Og da tror jeg det veldig viktig at vi også ser på de støtteordningene som vi har, for eksempel altså lånekassen og andre typer ordninger som retter seg mot personer. Da. Som gjør at alle får en slik mulighet. Men jeg tenker at det finansieringssystemet som vi har I dag, det må altså det mer at vi må se på utdanning litt på en ny måte, og da følger finansieringen også delvis med på det, slik som vi ser det I dag. Så har vi jo vi har bransjeprogrammer som veldig for det handler jo også I veldig for å lykkes med dette her så finansieringen veldig viktig. Men det handler også om å finne de gode mekanismene for at tilbud og etterspørsel skal møtes og at det skal møtes på det tidspunktet som som Nina og Marita og Jørgen trenger det, ikke sant? Ikke på et annet tidspunkt og ikke være altså det må være tilgjengelig når du trenger det. Og det vi ser gode eksempler på jo at vi går veldig tett samarbeid mellom næringslivet og utdanningssystemet I altså lokalt og får til dette her. Og da finner vi også de gode finansieringsløsningene inn I det. Så har jo Markussen-utvalget også levert masse forslag som vi skal diskutere. Ina? Ja, jeg tenker at det der med å vite at du får den kompetansen, og det tror jeg en sånn ting som veldig viktig for liksom, ungdomsgenerasjonen. For jeg snakker jo en del om at dagens ungdomsgenerasjon veldig bekymret, og det sier jeg særlig til. Her det mye ungdommer I salen nå, men det jo også liksom, ikke alle ungdommer her. Og det en sånn ting som jeg synes liksom, viktig å si, at man må ha med seg det at vi har en ungdomsgenerasjon som liksom, bekymret for fremtiden. Og det sier jeg egentlig fordi det gjør også at vi som driver med politikk, og alle egentlig, har et ansvar for å snakke til ungdommen med optimisme at vi skal ta ansvar. Og det ikke sånn at liksom, dagens unge går og venter at liksom, fremtiden skal bli gull og grønne skoger, men jeg tror veldig mange bare har egentlig ett håp, og det at de liksom, ikke skal bli stående alene, at noen skal ta ansvar for dem. Hvis de blir utdatert på arbeidsmarkedet, så kommer det noen og gir deg en mulighet til å prøve noe annet. Det liksom det dagens unge forventer. Og det tror jeg litt sånn menneskelig, at jeg veldig glad for at Herdi sa det, at når du har usikkerhet med jobben din, så jo den usikkerhet I livet som egentlig sånn total, da tenker du ikke på noe annet. Men da må jo vi stille opp og gjøre den usikkerheten mindre ved å vise at for eksempel AUF vil ha en grønn lånekasse for eksempel, at man kan gå til lånekassa og få støtte I videreutdanning. At man kan bruke fagskolen sin til å vri fagbrev. Jeg tror en del av de unge, når vi snakker om liksom rettferdig omstilling, så det litt med tidsperspektiv også. Jeg tror en del som unge I dag, og som søker seg inn I oljebransjen, eller jobber I oljebransjen I dag, de ser jo også at det kommer til å komme en omstilling.
omstilling. Og jeg tror ikke vi sikrer de folk eller gjør de tryggere ved å si nei, her skal vi bare kjøre på til siste dråpe. Jeg tror tvert imot at de føler ganske mye usikkerhet ut av det, fordi de vet at den omstillingen kommer. Og hvis det da sitter politikere som ikke har tenkt å ta ansvar for det i det hele tatt, men bare sier nei, vi lukker øynene og hopper på det beste, så tror jeg det tvert imot gjør de veldig usikre. Så jeg tenker at det helt naturlig å snakke om det som treffer bransjene. Det gjør vi alle andre bransjer. I dagligvarehandelen så snakker vi om at teknologien kommer til å komme. Og hvorfor gjør vi det? Jo, for vi tar jo på alvor de arbeidsplassene som der, og sier dette må vi ha en løsning på. Og da det jo helt unaturlig hvis de som jobber i oljebransjen, nei, der skal vi si, ja, vi vet at omstillingen kommer, og Europa i gang med det allerede, det kommer til å gå ned etterspørselen, men her skal vi ikke snakke om omstilling, her skal vi bare lukke øynene og holde på uten å legge en plan. Så jeg tror det å si at vi kan ikke love at alt kommer til å bli bra, men vi skal i hvert fall love at vi møter det sammen og ikke være for oss, det tror jeg den viktigste for dagens unge. Det ble siste ordet. Takk til dere fire for en god avrunding av seminarets første del og for en bra start på den videre samtalen både mellom generasjoner og mellom ulike deler av arbeids-, nærings- og samfunnsliv. Dere får med hverdeles kopp på vei ut. Sigrid møter vi i seminarets neste del også. Tusen takk. Vi var litt sent ute fra hoppkanten og litt etter skjema, men det blir 15 minutter pause. Så vi starter opp igjen. Kvart på, ikke altså 10.46, men 10.45. Og det vil være enkel bevertning på bordene på hver side av rommet her.